Jeg heter Jonta. Jeg heter Tale. Og endelig helgen her. Vi står nå med inngangen til Oslo Spektrum og skikkelig, skikkelig klare for en veldig, veldig bra festivalhelg. Det er et syk kveld I kveld. Fy søren, det har vært rått. Om vi har koset oss. Hello, det har vært så mye bra stemning og energi fra salen, og på scenen, og vært sykt, sykt mye bra sang også. Ja, fy søren. Velkommen til Soul Church-konsert! Da det siste dagen av Soul Church-festivalen, og... Tale ikke her. Men vi skal vise hun hvor gøy vi kommer til å ha det I dag, sånn at hun kommer til å bli sånn, ah, skulle ønske jeg var her. Men ja, det blir fett. Bli med og se. Festivalen.